vete, har du fått en ny venn? Se, der kommer Snorkes, og ja, her kommer Poltes. Så klart de rykker ut, med sirena blinker ut for deg. Hør, nå kommer Ambus. Se, der flyr jo Koptus. Alle er på vei, de fikser i en føy. Dine venner hjelper deg. Hei, Mia. Jeg kan høre en krafselyd. Det høres ut som mus som danser. Vi kan gjøre hemmelige ting som ingen andre kan høre, Morten. Åh, vi er Vennebyens spioner. Kom igjen, vi går ut og leker spioner. Stå stille, Ambus. Jeg må spille bort leire fra hjula dine. Åh, det kiler, Ted. Snart er du blank og fin igjen som en helt ny ambulanse. Så får vi en ny utrykning. Dere kjører meg gjennom en sølepytt, og jeg blir like skitten igjen. Fare for det, Ambus. Joho! Er det noen her? Oi! Hva er det for noe? En trompet? Hoppetau! Oi! Ørepropper! Oi, denne kvitringen blir skikkelig høy når vi hører den gjennom denne trakten. Nå er det min tur, Morten. Boing, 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 boing. Det må være Jumpy. Jeg kan ikke stoppe. Jeg har noen etter meg. Det er ingenting etter deg, Jumpy. Han virker redd for noe. Vi får holde et øye med han. Jumpy! Vent! Vent da, Jumpy! Hva er det? Det er en kjempe! Peter! Han kommer nærmere! Boing, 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 boing! Vi har ingen sjans til å ta igjen Jumpy. Han er jo rask som et lyn. Poltus! Stopp! Vi har et lite problem, Tonja. Flaks for dere at jeg ikke er på utrykning akkurat nå. Ellers kunne jeg ikke ha stoppet. Hopp inn! Og spenn dere fast. Takk, Tina. Det var deilig. Vennebyens ambulansetjeneste. Ok, vi er på vei. Jeg sa jo at vi kom til å få en utrykning med det samme jeg var ren. Beklager, Ambus. Elfie har hatt et uhell i parken. Stakkars Elfie. Jeg har visst ikke med meg stetoskopet. Det går bra, Ted. Du kan bruke mitt. Vi prøver å ta igjen Jumpy. Han har hoppet rundt omkring i hele byen som en tulling. Og hva er det som er så uvanlig med det? Han virket redd. Han sa at han hadde noe etter seg. Det er sikkert bare en lek, Mia. Jeg kan ikke se for meg at Jumpy er redd for noen som helst. Boing! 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 Kjempen brøler til meg! Nå puster han meg i nakken! Hjelp!
Du, Tina, visste du at det er et hull i stetoskopet? Åh, det ante jeg ikke. Kanskje det ble ødelagt på forrige jobb? Jeg liker ikke å undersøke Elfi uten det rette medisinske utstyret. Synes du vi skal dra tilbake igjen for å hente et nytt stetoskop? Nei, vi kan ikke miste så mye tid. Jeg skjønner bare ikke hvor mitt kan ha blitt av. Koltus, gi oss beskjed hvis du ser Jumpy. Skal bli, Tonje. Ruff, ruff, ruff. Kom hit, Timba. Vi skal finne Jumpy, ikke jakte på kaniner. Au, au, au. Jeg har så vondt i snabelen, Tom. Ikke vær redd, Elfi. Ambus er på vei med Ted og Tina. Det var dumt av meg å gå ut i dammen og sprute av vatten på den måten. Hæ? Tonje? Hvordan visste du at vi var her? Vi visste ikke det. Vi var på jakt etter Jumpy. Jeg sa jo til deg at ambulansen skulle komme snart, Elfi. Heisan, hvordan går det? Hun har nok en skade på snabelen sin. Ta det helt med ro. Dette skal gå bra, Elfi. Vi skal raskt få deg på bena, så du kan slukke branner igjen. Åh, jeg håper da, Tina. Ikke rør deg nå. Jeg har ikke lyst til å sette plasteret på feil sted mens Tina ser på. Det går veldig bra. Legg øret til hørerøret vårt. Du aner ikke hva du kommer til å høre. Det får alt til å låte veldig høyt. Åh, jeg kan høre fuglesang. Da høres ut som de er ved siden av meg. Og nå bjeffer Timba kjempehøyt. Det var det, Elfi. Du føler deg vel bedre allerede? Tusen takk, Ted. Jeg kan høre en veldig rar boing-boing-lyd inni dette røyret ditt, Morten. Noen kjemper her i vennebyen. Hei, Jumpy. Hvorfor har du mitt stetoskop? Hva, Ted? Jeg sa, hvorfor har du mitt stetoskop? Jeg tok det fra baggen din i Ambus. Du tok det uten å spørre meg om lov først. Unnskyld, Ted. Det er kjempeviktig at jeg har med stetoskopet når jeg er på jobb. Det må du aldri gjøre igjen, Jumpy. Takk for hjelpen, da. Vær forsiktig med snabelen, Elfi. Jeg skal ikke blåse så hardt neste gang. Åh! Det var merkelig! Nå hører jeg ikke noe kjempe lenger! Det var aldri noen kjempe, Jumpy. Du hoppet rundt i hele byen med stetoskopet til Ted i ørene. Og stetoskopet fikk alt til å høres høyere ut. Som denne. Hva? Kjempen kommer! Det er bare lyder fra parken. Endene som kvekker. Og fugler opp i trærne. Åh, så det var ingen kjempe! Jeg er litt av et fjols. Ha det! Jeg lover å ikke røre stetoskopet ditt mer, Ted! Det er godt å høre, Jumpy! Nei, nå må jeg tilbake på jobb. Kom igjen, Timba. Tusen takk for hjelpen, Tonje. Ikke noe problem. Ha det, Timba. Ha det, Timba. Skal vi leke spioner? Vi leker hoppende kjemper i stedet. Er du ikke litt lei av den leken, Jumpy? Ta meg hvis dere kan.